29. 29. På restaurant 1. På restaurant 1. Dette bordet ledig? Dette bordet ledig? Kan jeg få se på menyen? Kan jeg få se på menyen? Hva kan du anbefale? Hva kan du anbefale? Jeg vil gjerne ha en øl. Jeg vil gjerne ha en øl. Jeg vil gjerne ha mineralvann. Jeg vil gjerne ha mineralvann. Jeg vil gjerne ha en appelsinjuice. Jeg vil gjerne ha en appelsinjuice. Jeg vil gjerne ha en kaffe. Jeg vil gjerne ha en kaffe. Jeg vil gjerne ha en kaffe med melk. Jeg vil gjerne ha en kaffe med melk. Med sukker, takk. Med sukker, takk. Jeg vil gjerne ha en te. Jeg vil gjerne ha en te. Jeg vil gjerne ha en te med sitron. Jeg vil gjerne ha en te med sitron. Jeg vil gjerne ha en te med melk. Jeg vil gjerne ha en te med melk. Har du sigaretter? Har du sigaretter? Har du askebeger? Har du askebeger? Har du fyr? Har du fyr? Jeg mangler en gaffel. Jeg mangler en gaffel. Jeg mangler en kniv. Jeg mangler en kniv. Jeg mangler en skje. Jeg mangler en skje.